Hallo folkens, da er det faktisk bujakt igjen. Hvem skulle trodd, jeg skulle jo vært der nede i november, men det skjedde jo ikke. Da var det koronavirus som ødela den turen for meg. Så nå er jeg så drittlei av koronavirus, så når da Norge og Danmark bestemte seg for å åpne grensene sine, cirka samtidig, så var ikke jeg så sen oppe. Så nå er jeg på vei til Danmark, skal jakte på det området som jeg bestandig jakter på, og jeg skal være der de vanlige 3,5 dagene. Det er meldt om veldig bra aktivitet, bra dyreaktivitet. Det har vært noen stykker der nede nå et par dager å jakte, og de har skutt bra med dyr. Om det betyr at vi kommer til å skyte noe, det betyr jo nødvendigvis aldri, for det er mye som skal stemme for at en skal få med seg noe kjøttheim når en er på jakt. Og ikke minst da på jakt. Men dere får følge med. Nå skal jeg kjøre bil, og så rapporterer jeg vel underveis i løpet av turen. Turen går som vanlig først til Kristiansand, og så er det ferja over, og så videre. Thank you.
Da skjedde ting. Da kom det jo en bok som jeg så. Det var spennende. Han holdt på lenge. Han stod sikkert og kikket på tårnet, kikket på tårnet, kikket på tårnet. Kikket ned, kikket opp, kikket over. Stresset med noe vanvittig. Og så gikk han ut omsider og fikk brei side på en måte som jeg faktisk kunne løfte buen. Så jeg får bare krysse fingrene. Miser. Nå, der er tårnet. Og her er bilen min. Og som jeg ser så er det absolutt blod på den. Der er... Det er vanskelig å få fram på video, men det er jo blod på vegetasjonen her. Det er jo umiddelbart. Det er merket til sprutblod med bobler. Der, så... Dette tror jeg gikk bra. Ja, folkens. Så var vi her da. Ja, det ble en smule mørkt i går kveld, så jeg bestemte meg for rett og slett bare ta dette her i dag. Men det som skjedde så dere jo, der kom en bok, og vi fikk et godt skudd på den. Dette her var jo... en halvtimes tid før solen en gang, og hadde brukbart med tid frem til det ble mørkt, men inn i skauen der sånn, så var det ganske mørkt, altså vi brukte litt tid på å følge blodet, men han lå en 50 meter fra skuddplassen eller så. Som dere så var jo skuddsituasjonen en ganske lang seanse. Boken kom inn, han... var forsiktig, han følte med på tårnet, han følte med rundt seg, han hadde nesa rett mot meg hele tiden. Vinden stod jo litt i hans retning når han kom ut, så han var veldig spent der en stund. Men så kom han og ned til oss til slutt, og når han var ferdig med å forsikre seg om at det ikke var noen i tårnet, så fikk vi inn en pil. Det er jo veldig viktig å ikke skyte på stressa dyr, for da kan de sette seg i skudd og sånn da. Vel, som du sikkert har forstått, så er vi i Danmark, Nord-Irland. På jakta rådyrbukken og den siste dagen i den danske bukkejakta. Vi er jo her hvert år, og det er et ekstremt trivelig sted å jakte. For meg så handler jo buejakt om en ekstrem nærhet til naturen, og en ekstrem grad av fair chase. Det er i mine øyne det mest rettferdige formen for jakt en kan ha. En stiller rett og slett på nivå med naturen. Nå testet jeg jo en ny jaktspiss denne gangen. Det var Combat Veteran fra Veteran Innovative Products. En firebladspiss mekanisk. Vi fikk et godt gjennomskudd, og skadene på vitale organer er store, så det var ikke et dyr som var under noen lidelse i lange tid dette her, for å si det så slik. Det gikk akkurat like raskt som det skal gå, som lirast som det går uansett våpen du skyter dyret med da. Skuddavstanden var ca. 17 meter. Når det gjelder denne bukken her sånn, så er det en liten firetager. Men det er en flereårsbukk da. Det er ikke en fjorårsbukk. Så det er sånn sett en perfekt avskytningsbukk. For min del så handler det ikke jakt eller buejakt om å dyret har på hauet. Det handler om mye mer enn det. Matverdi er selvsagt veldig viktig, og er jo den totale opplevelsen. Det har jo ikke stått på opplevelsen etter nå på denne jaktturen her sånn. Jeg har hatt masse flotte opplevelser og mange nærkontakt med dyr. Og er helt ekstremt takknemlig og ydmyk over å få oppleve alle disse tingene her sånn. Jeg oppfordrer alle som har mulighet til dette å oppleve bujakt. Og jeg håper veldig at vi får lov til jakt med bu i Norge snart. For, det er en fantastisk, fantastisk jaktform, og det er 100% på linje med riflet når det kommer til human jakt. Jeg vil rette en liten takk til Wild Jäger og Veteran Innovative Products for å få testet jaktspissen deres. Så håper jeg at den fortsetter å levere gjennom denne jaktturen her. Da var vi ferdig i dansk sommerlandskap for denne gang. Det har vært en fantastisk, fantastisk spennende tur, og jeg var jo griseheldig som fikk med meg litt kjøttheim denne gangen her. Så jeg håper dere likte videoen, og jeg håper at dere abonnerer sånn at dere får sett neste video.
Nå vet jeg at jeg sa dette her i fjor også, og da klarte jeg ikke holde det dessverre, men vi skal ned her igjen i november, så jeg håper at vi får lage en bra video da, og forhåpentligvis noen gode filmer frem til den tid. Ha det godt!